Det skal skinne av perler i nord. I Alta har vi vært på offensiven i flere tusen år. Den frodige og naturskjønne perla i nord ble av europeiske ekspedisjoner på 1800-tallet kalt for det arktiske Italia. I fjordbunnen lå vugga opp ned, fantastiske komser, omkranset av pilspisser og brolagt med bergkunst i begge retninger. De første altaværingene kunne beundre det skarpe nordlyset over Halde, lenge før sagnomsuste Birkeland klatret i topps. I Altadalen renn gullåra, verdens beste lakseelv, med rugger som får konger, lorder og rikinger til å valfarte til Altaelva. En våt drøm for laksefiskere fra fjern og nær. I dette paradiset kunne man høste av naturen, fra de nydeligste råvarer til fantastiske opplevelser. Det er imidlertid folket som er den største ressursen, som får perla i nord til å skinne. Steintøffe karer som brøyt skifer med kraft og viljestyrke i fjellsiden. Barkinga fra Dala i sør og finske skoger som kom til Kåfjord for å finne kobben. Tre stammers møte av fryktløse soldater fra hele regionen dro til Narvikfronten for å tvinge nazistene til retrett, mens motstandsbevegelsen fulgte okkupasjonsmaktens bevegelser tett. Slagskipet Tirpitz kunne aldri slippe anker uten at London hadde fått et signal. Her hadde vi ishavsskippere som tok sats før Wirkola. Hit kom folket tilbake for å bygge og bo etter evakuering, nedbrenning og utrygghet. De gjenreiste stoltheten med bare nevnene. Her ble det skapt nye ideer og nye drømmer. For bønder, fiskere, skiferdrivere og gründere som løftet hammeren og sveiva i gang maskiner. Med friskt mot ble bygdebyen til nordlysbyen, universitetsbyen, handelsbyen, kulturbyen, vertskapsbyen, vekstsenteret og kommunikasjonssenteret. For ikke å snakke om idrettsbyen som fostret helter. I bakken, på isen, i sporet, i Finnmarkshallen der fylkets flaggskip på fotballbanen kjemper for ære og fremgang. Her bretter folk opp ermene for å lage anlegg, baner, kulturfester, hundeløp, sykkeløp, turneringer, badeland og katedral. Og alle sammen skyver bekkene opp og frem. Sånn er det den dag i dag.